og velkommen tilbake til Nova Twins. Jeg er Guro, og dette er Helle. Helle Sangfugl! Vi har nevnt Helle mange ganger. Nå er vi faktisk hos Helle, og ser hun live. Og hun er like bra live som på YouTube. Det jeg skal sies. Ja, det var hyggelig. Tusen takk. Vi er her i dag fordi at vi skal gjøre det som heter... ikke sant? Blindfolded makeup challenge, eller noe sånt. Det heter det. For vi tenkte det at hva er bedre første gang vi møtes enn å bare virkelig stole på hverandre. Det kan hende vi blir blinde etter den videoen, det vet vi ikke. Men det er verdt det. Så Helle skal nå sminke meg uten å se noen ting. Jeg har litt produkter her og sånne ting som hun skal bruke. Så da skal vi bare starte. Skal du... ok. Tenk jeg ned litt slua. Ja. Får jeg ta den her opp litt, sånn at du har tilgang til det i ansiktet mitt? Så kan vi begynne med foundation da. Vær så god. Tusen takk. Og her har vi da foundation. Nå bruker du kost, da. Ja. Du bruker kost. Du kan bruke hendene hvis du vil det. Neida. Nei. Vær så god. Så ok. Lokker jeg nå igjen øynene. Å Gud. Nei, du burde ikke lukke igjen øynene. Ikke? Nei, ikke ennå. Å nei. Hvis ikke så får ikke jeg... Ok, nå skal jeg få ansiktet ditt. Greit. Da bare begynner vi. Var det hår? Jeg var litt redd for at det var hår. Hår og tenner, men det går bra. Oi, tenner! Du må ikke smile! Nei. Det, slutt med det. Mhm. Ok. Og litt grann i sirkler, og litt grann sånn, ja. Mhm. Og over munnen, og under nesa. Sånn. Dette blir kjempefint. Mhm. Ok, jeg skal bare... veldig mye mer på den ene siden enn den andre. Jeg tør ikke å ta to ganger, for da kommer du sikkert til å få sånn sinnssyke skiller. Og så er det jo da viktig med litt sånn concealer da, så jeg ikke har noe smyer eller sminker, mens jeg ikke har noen kviser. Nå er jeg jo ikke helt sikker på hvor du har kviser! Hvordan er tupen? Ok, den er sånn. Jeg skal prøve å ikke stikke deg i øyet med den. Jeg har lukket øyet, jeg tror jeg. Unnskyld, det var over. Ok, litt grann under der. Mm-hmm. Og så tar vi vekk det som kom over. Ok. Oi. Dette... jeg treffer litt da, i det minste. Ok, og så pleier jeg å ta litt sånn rundt nesa bare. Mm-hmm. Sånn. At jeg ikke treffer. Ok, nå er du kjempefin! Ja, nå synes du ikke det hele tatt. Jeg ser ingenting, altså. Ok, da skal vi da gå over på øynene, da. Ja. Da gir jeg deg nå en sånn til øynebryna. Å, Gud. Jeg er helt sikker på at du vil det her. Ja. Der er det øynebryn, ok. Mm. Og der er det andre, jeg skal liksom ikke begynne. Å, det her er så vanskelig! Ok, vi bare gjør litt sånn. Oi, å, så fint! Jeg tror ikke jeg treffer i det hele tatt, jeg. Altså, bortover der, ja. Mm, veldig fint. Og så skal vi bare forme den litt sånn. Ja, veldig, veldig fint. Mm-hmm. Vi bare tar litt til på det andre brynet. Ok. Nå føler jeg det på meg, det er bare... Du føler på deg at det her... Det er nok det beste jeg har gjort øyebryn noensinne. Fra nå av så skal du sminke deg selv med øynene igjen, kanskje? Vi får se på det! Ja. Det her er da en sånn øyenskyggeprimer. Ok, det kan jeg få til. Er det greit om jeg tar det på fingrene? Ja. Hvor er den fra? Det er fra Smashbox. Jeg lurer på om det var Benefit, for de har en sånn som er... kjennes litt lik ut. Det er liksom det jeg kan bedømme på, da. Ok, skal vi se. Sånn. Å, så fint. Og så litt grann på det andre øyet. Da må du lukke. Ok. Å, ja. Man blir veldig godt kjent, da, sånn her. Ja, altså... i hvert fall med ansiktet til... ja, og det blir jo... altså, jeg kan ikke tro at du liksom... hei, vi kjenner ikke hverandre så veldig godt. Har du lyst til å ta meg i ansiktet i en video? Lyst til å stikke meg i øynene med kosten. Ja. Ok, det her er da Lorac Stylist paletten min. Oi, dette blir spennende. Så da tenkte jeg at nå kommer ikke jeg til å si noen ting om hvilke farger og sånn du bruker. Vil du ha blending kost, eller hva vil du ha først?
En som til lys øyenskygge. En som til lys, da kan vi bruke den sikkert. Da unnskyld jeg hvis jeg ikke putter den I lys. Ja, nei, det går helt fint. Okay, vi, skal vi se. Å, den var fin. Den ikke så brukt. Den litt... Nei, kanskje ikke den. Du har ikke brukt disse så veldig mye. Har nei, jeg har ikke det. Så det Det hjelper! Ok, da tar vi nummer to. Nummer to. Jeg tror ikke jeg kommer til å klare å finne frem til nummer to en gang til, så det... Okay, vi setter den der I fanget så lenge, ja. Og så... Så nå gikk du for den lyse øynskyggen først. Jeg ikke helt sikker, men... ja, da, dette, den relativt sett lys. Ok, ja. I mine paletter så går det alltid fra lys til mørkt. Ja. Ok. Nå det nummer to. Åh, det var noe nedi her også, ja! Fader! Dette jo virkelig ikke helt lett. Du skal ha det at du traff nummer to igjen, da. Ja, det... Jeg prøver å ikke ta deg ansiktet med den på fingrene. Så jeg må liksom putte fingrene oppi. Ja, altså, må jo ikke... Kan du ikke ha øynskyggemerker utover hele ansiktet? Det hadde jo vært litt morsomt, men jeg skal prøve å la være. Ok, og da vil jeg gå for en litt mørkere kost, eller sånn crease. Crease-kost, vær så god. Skal vi gå for en av de nedi her, eller skal vi gå for en av disse ytterst her? Nei, det lukter ikke noe, så det hjelper meg ikke! Vi bare tar denne, den virket fin. Ja, det her blir nydelig, føler jeg. Åja, ok. Ok. Jeg hører ironien I stemmen din. Jeg treffer I hvert fall nesten, ja. Føler jeg. Jeg vil jo si det at du på øyet mitt I hvert fall. Jeg synes jeg det på utsiden av øyet ditt også, da. Ja. Men, det viktig å dra øynskyggen litt ut, sånn at det ser helhetlig ut. Det ord. Helhetlig ut, ja. Ja, det helt riktig. Det kan jeg underskrive som... Nei, det heller ikke et ord. Det kan jeg også skrive under på. Som en ekspert I grammatikk. Ja, ok. Hva det, da? Jeg har nesten en bachelorgrad, kan man vel si. I grammatikk? I engelsk grammatikk. Ok. Og litteratur. Aha. Ok, har du en til øyebryn? Nei, øyebryn var ikke det jeg skulle si. Sånn kost som du bruker til sånn, eller? Ja. Er dette de to du bruker? Nei, jeg har en til her. Ok, men, hva er den til? Nei, det kan du egentlig velge selv. Hva vil du bruke den til? Ok, vi prøver. Ja. Vi tar en av disse lysene her. Mm. Og så bruker vi den til liner. Åh! Oh. Ja. Skal jeg se litt opp da, kanskje? Nei, ikke under. Nei, det oppå. På oppå. Ja. Jeg vet jo ikke hvilke farger du ga meg I det hele. Jeg har ikke sett denne paletten før. Nei. Andre igjen, det der. Og innover denne gangen, ja. Ja. Jeg jo aldri det på mine egne øyne. Det viktig å bytte litt på, tenker jeg. Ja, viktig å bytte litt teknikk. Ja, ja. Du fornøyd med øynene da? Ja, det ser kjempebra ut. Det føles kjempebra ut. Det føles riktig ut, ja. Det blush? Nei, det pudder. Åja. Så Pia bare ler bare fordi hun synes jeg så fin. Jeg tror det det som Hun misunnelig. Ja. Vi kan gjøre det her etterpå. Ja. Ok, det var et fjes, ja. Mm. Unnskyld. Det det eneste jeg har. det var ikke derfor jeg sa unnskyld. Jeg prøvde bare å treffe riktig. Sorry, dette går over all forventning, det går overalt. Ja, ja. Og, å, nå ble det fin, altså. Jeg skal bare fikse overgangene her litt. Og, Opp på nisselua, veldig viktig å få en glidende overgang ja, den har fra hudfargen til det hvite. Den har jo ikke fått noe fra før, så det jo viktig. Og den har ikke det, nei! Nå gir jeg deg da en sånn liten paletting med en bronzer, highlighter og blush I en. Og hva det du vil begynne med der, tror du? De lukter jo ikke noe forskjellig, disse heller. Jeg begynner med den. Ja, og det hva tror du det? Nei, vet du hva, det en highlighter. Okay. Ja, da begynner vi med highlighteren. Nei, vi begynner ikke med den. Jeg har bestemt meg. Hvis okay. det en highlighter, så vil jeg ikke begynne med den. Nei. Dette en contour, okay. for den nederst. Ja. Ja, så vi bare prøver med den mørk. Ja, det greit. Dette hjelper også at jeg ikke har sett sminkeproduktene til den. Ja, jeg føler jo at det gjør det mye bedre.
litt mer på nisselua. Skader ikke. Nei. Jeg litt redd for at jeg skal ta på veldig mye, fordi at sånn som min contouring fryktelig lite igjen, sånn at jeg må ta veldig mye på kosten for det. Oh, ja, ja. Men det ikke sikkert at dette helt redd. Men dette passer jo veldig inn i looken din, da, som fra før. Ja, ja. Det altså, nå, jeg føler at nå kommer alle sammen sammen, liksom. Men hvis dette hadde vært contouring, så tror jeg det hadde fått ganske kraftige linjer. Åh, gud, jeg håper at det ikke blush. Ok, litt under her. Vi kan starte en ny trend. Vel. Jeg vet ikke helt. Jo da. Vi bruker blush. Okay. Okay. Og da vil du ha? Denne her. Ja, og det var det er blushen. Det er blushen. Mm. Da har du blushkosten der. Mm. Da smiler jeg da. Mm, ja. Sånn, hvis det ikke er riktig sminke, så skal jeg i hvert fall treffe riktige områder. Ja. Du ler! Du får ikke fortsette å le! Vi hører liksom at jeg har fint i ja! Ok, det var nydelig. Ja, og så da avslutter vi med... Med my highlighter, og denne her. Det var den, ja. Mm. Ok. Da skal vi ha den litt på toppen her. Åh, herregud. Dette her er sikkert contouring. Er det det? Gud. Åh, Gud. Dette kommer til å bli så fint! Dette kommer til å bli så fint! Ja. Ja, og så litt grann her, og litt grann der, og så litt grann under her, pleier jeg å ta da. Ja. Mm. Ja, sånn. Sånn? Mm, veldig fint. Ja, nei, men jeg føler at dette her, det ypperlig, egentlig. Ja, da har vi jo ikke så mye igjen, da har vi mascara, da. Å, herregud. At du tør! blind høne finner korn. Mm. Da velger jeg å ha øya igjen, ja, mens du har den her. Så skal jeg bare... Oi. Har du et speil nå, Gurås, som du ser i? Nei, jeg har ikke det, så jeg vet ikke hvordan jeg ser ut. Ok. Du bare har liksom en følelse fordi at du har faktisk sett hva jeg er ute på. Det er jo litt det at man har en... Sorry. Ja. Mm-hmm. Nydelig. Ja, og det fikk øynene dine virkelig frem, altså. Ja, jeg føler jo at det liksom setter fokus. Jeg ser deg med mitt indre øye. Jeg ser en forbedring her fra sånn jeg var i stad, da. Ja. Da har vi lip liner. Det har jeg aldri brukt før. Ok, det er puppen. Mm-hmm. Okay. Det er litt som å følge linjene på... Og det var jeg aldri spesielt god på da jeg var liten. Okay. Skal jeg fylle også med den? Mm-hmm. Oi, sorry, det var en tann, tror jeg. Å, litt fin og store løpper der, ja. Mm. Mm-hmm. Nå må vi bare dra den litt ut, sånn. Veldig fint. Ja. Nå... Håper jeg fikk på noe i det minste. Ja, det kan man jo håpe på. Det... Ja, har jeg rød på fingrene? Nei, du har mye annet på fingrene, men... Ikke noe rødt. Hvilken farge var lip lineren din da? Den var litt sånn... Rødlig? Ja, litt sånn rødbrun. Da er det leppestift, da. Så er vi faktisk... Er den åpen? Ja. Åja, ok, da. Jeg tok jo rett på den. Hvilken type er det her? Den er rund. Ja. Er den number 7? Mhm. Oh. Oi. Oi, der var det en tann! Sånn. Du kan jo få lov til å se hva du har skapt her. Herregud, dette her må være sånn Frankenstein-monstre. Ok, da skal jeg se. Å, Gud, jeg tar ikke. Du ser ut som Gene Simmons. Du ser ut som han fra Kiss. Don't dra den! Oh my...
begynte sånn, Ja, nei, men jeg syns Altså, det øyebrynet der ser du ikke ut som jeg har truffet i det hele tatt. Nei, her så var det liksom mye under, og så dro du det opp på riktig plass, skjønner du. Så det er... jeg ser en forbedring, jeg også, fra sånn som jeg startet videoen. Ja, ja, absolutt. Du ville gått sånn her. Ja, jeg... På fest. Selvfølgelig. Hvertfall hvis det var Halloween-fest. Ja, ja. Kanskje mest det. Ja. Ja, nå ligger jeg litt bekymret for å se ansiktet mitt, men da sier vi bare tusen takk til Helle som hadde lyst til å sminke meg uten å se. Vi linker selvfølgelig videre kanalen til Helle under her. Guro sminker meg på min kanal? Ja, det må dere jo se! Den nå linker jeg under her selvfølgelig, så dere kan gå over og sjekke hvordan det gikk. Jeg føler at Helle kommer til å vinne, for å si sånn. Fordi det her er, det blir spennende. Men så sjekk ut den andre videoen under her, sjekk ut Helle. Vi synes Helle er så utrolig kul. Lykke er enig, dere hører dere. De har ikke møtt Lykke. Nei, det har dere ikke. Så det her er Lykke, hun har stått og sett på, ja, er jeg fin? Jeg tror hun er litt redd. Å ja, ja. Nei, det er bare tydelig. Da kan vi gjøre sånn, ja, hei. Enda flere fremmede folk, si. Yes, tusen takk for at dere så på, vi snakkes. Ha det bra!